Leksjon 1. Navigere i vanskelige samtaler på arbeidsplassen. God ettermiddag, Anna. Jeg håper du har det bra i dag. God ettermiddag, John. Jeg har det ganske bra, takk. Hva bringer deg hit i dag? Jeg ønsket å diskutere et utfordrende tema, hvordan nærme seg vanskelige samtaler på jobben. Det er et kritisk spørsmål. Å navigere i disse samtalene krever både dyktighet og følsomhet. Jeg er helt enig. Hvilke skritt tar du for å forberede deg på slike diskusjoner? Jeg begynner vanligvis med å tydelig definere problemet jeg vil ta opp. Klarhet er viktig. Klarhet bidrar til å sette scenen for effektiv kommunikasjon. Øver du på hva du vil si? Ja, det gjør jeg. Å øve på forhånd lar meg artikulere tankene mine tydeligere. Det er en smart strategi. Hvordan håndterer du følelsene dine under disse samtalene? Jeg prøver å være rolig og sammensatt. Å ta dype åndedrag kan bidra til å lindre angst. Dyp pust er virkelig nyttig. Å opprettholde en jevn tilnærming kan påvirke samtalen positivt. Jeg minner meg også om å lytte aktivt. Å forstå den andres perspektiv er avgjørende. Aktiv lytting viser respekt. Det kan også avsløre underliggende problemer som må løses. Foretrekker du å ha slike samtaler personlig eller virtuelt? Når det er mulig, foretrekker jeg personlige diskusjoner. Kroppsspråk kan kommunisere mye. Jeg er enig. Personlige interaksjoner gir mulighet for mer ekte forbindelser. Har du noen gang møtt en spesielt vanskelig samtale på jobben? Ja, jeg måtte en gang ta opp et ytelsesproblem med en kollega. Det var utfordrende. Det høres tøft ut. Hvordan nærmet du deg det? Jeg begynte med å erkjenne styrkene deres før jeg diskuterte forbedringsområdene. Det er en klok tilnærming. Å balansere positiv tilbakemelding med konstruktiv kritikk kan lette spenningen. Nøyaktig! Det hjelper den andre personen å være åpen for tilbakemelding. Hvor viktig syns du det er å følge opp etter slike samtaler? Det er veldig viktig. Oppfølging viser at du bryr deg, og er investert i suksessen deres. Jeg er enig. Det kan også bidra til å forsterke poengene som er diskutert og spore fremgang. Har du noen gang måttet takle konflikter som stammer fra disse samtalene? Heldigvis har konfliktene vært minimale. Jeg tror imidlertid at å løse problemer raskt kan forhindre eskalering. Det er en verdifull strategi. Proaktiv kommunikasjon fører ofte til løsning. Hvordan håndterer du noen som blir defensive under en vanskelig samtale? Jeg forblir rolig og empatisk. Å erkjenne følelsene deres kan bidra til å diffundere forsvar. Det er utmerket råd. Empati kan skape en mer samarbeidende atmosfære. Jeg prøver også å holde fokus på problemet, ikke personen. Det er viktig å skille atferd fra karakter. Det er en klok tilnærming. Det oppmuntrer til diskusjon istedenfor personlige angrep. Har du noen gang fått opplæring i hvordan du håndterer vanskelige samtaler? Ja, jeg deltok på en workshop. Det ga nyttige teknikker for å navigere i forskjellige scenarier.
Det høres gunstig ut. Kontinuerlig læring kan utstyre enkeltpersoner med bedre ferdigheter. Absolutt. Tror du at disse samtalene kan føre til personlig vekst? Ja, det kan de. Å delta i vanskelige diskusjoner fremmer ofte motstandskraft og åpner døren for forbedring. Jeg er enig. Å omfavne ubehagelige samtaler kan til slutt forbedre dynamikken på arbeidsplassen. Hvilke råd vil du gi noen som sliter med å starte disse diskusjonene? Jeg vil foreslå å starte i det små. Å øve med mindre sensitive emner kan bygge selvtillit. Det er praktiske råd. Gradvis eksponering kan utgjøre en betydelig forskjell. Takk for denne opplysende diskusjonen, Anna. Din innsikt er svært verdifull. Takk, John. Jeg likte samtalen vår om et så viktig tema. La oss fortsette å utforske flere strategier for effektiv kommunikasjon i fremtiden. Leksjon 2. Kraften til årlige mål. God morgen, Anna. Det er alltid en glede å se deg. God morgen, John. Gleden er min, som alltid. Hvilket tema utforsker vi i dag? Jeg ønsket å snakke om å sette årlige mål. Setter du mål for deg selv hvert år? Ja, det gjør jeg. Synes det er veldig nyttig å sette klare mål i begynnelsen av hvert år. Det høres bra ut. Hvordan bestemmer du hvilke mål du skal sette deg? Jeg reflekterer over prestasjonene mine forrige år og forbedringsområder. Dette hjelper meg med å identifisere prioriteringer. Det er en smart tilnærming. Har du en bestemt metode for å sette disse målene? Jeg bruker vanligvis smartkriteriene: spesifikk, målbar, oppnåelig, relevant og tidsbundet. Det er veldig effektivt. Det sikrer at målene dine er veldefinerte og oppnåelige. Nøyaktig. For eksempel, i stedet for å si «jeg vil komme i form», vil jeg si «jeg vil trene 3 ganger i uken i 30 minutter». Det er et klart og oppnåelig mål. Har du lagt merke til en forskjell siden du startet denne praksisen? Ja, å spore målene mine har forbedret fokuset og motivasjonen min. Jeg føler en større følelse av prestasjon. Det er oppmuntrende. Hvor ofte vurderer du målene dine gjennom året? Jeg gjennomgår dem vanligvis kvartalsvis. Dette lar meg vurdere fremgangen min og gjøre justeringer om nødvendig. Kvartalsvise vurderinger høres rimelig ut. Det holder målene dine friske i tankene dine. Ja. Dette er en utmerket påminnelse. Synlighet kan øke forpliktelsen til dine mål. Har du satt deg årlige mål for deg selv, John? Jeg fokuserer vanligvis på personlig og faglig utvikling. Det er en klok tilnærming. Å balansere begge områdene bidrar til generell vekst. Jeg er enig. For eksempel satte jeg meg et mål om å forbedre mine offentlige taleferdigheter i år. Det er en verdifull ferdighet. Hvordan planlegger du å oppnå det? Jeg har meldt meg på et lokalt talekurs og vil øve regelmessig. Det er en fin måte å få tillit på. Har du tenkt på fremgangen din så langt?
Jeg har følt meg mer komfortabel med å snakke foran grupper. Kurset har vært gunstig. Det er utmerket fremgang. Jeg tror gjennomgang og justering av mål er avgjørende for å lykkes. Absolutt. Fleksibilitet kan hjelpe deg med å tilpasse deg eventuelle utfordringer som oppstår. Hvilke utfordringer har du møtt for å nå dine mål? Tidsstyring er ofte en utfordring. Livet kan bli travelt og overveldende. Jeg forstår det helt. Å balansere flere ansvarsområder krever nøye planlegging. Jeg prioriterer oppgaver ved hjelp av en ukentlig planlegger. Dette hjelper meg å holde meg organisert og fokusert. Det er en flott strategi. Organisasjon kan øke produktiviteten betydelig. Hva er noen mål du har satt deg selv i år? Jeg planlegger å lære et nytt språk. Det har alltid vært en personlig drøm for meg. Det er et fantastisk mål. Språklæring åpner for mange muligheter. Ja, det gjør det. Jeg begynte å bruke en språkapp og øve hver dag. Konsistens er nøkkelen i språkopplæring. Hvordan holder du motivasjonen høy? Jeg setter små milepæler, for eksempel å lære 10 nye ord hver uke. Å feire disse prestasjonene holder meg motivert. Det høres effektivt ut. Små belønninger kan forbedre læringsopplevelsen. Har du vurdert noen årlige mål for neste år ennå? Jeg har begynt å brainstorme. Jeg vil gjerne forbedre matlagingskunnskapene mine og prøve nye retter. Det høres spennende ut. Å lære å lage nye retter kan være veldig givende. Det kan det absolutt. Jeg tror matlaging også kan være et fantastisk kreativt utløp. Jeg er enig. Takk for at du delte målene og strategiene dine, John. Takk, Anna. Jeg setter pris på innsikten din også. La oss fortsette å motivere hverandre i våre sysler. Leksjon 3. Mote som en form for selvuttrykk. God kveld, Anna. Jeg håper du har en fantastisk dag. God kveld, John. Jeg har det virkelig bra, takk. Hva diskuterer vi i dag? Jeg ønsket å utforske rollen til mote i selvuttrykk. Hva er tankene dine? Mote er en viktig form for selvuttrykk for meg. Det gjenspeiler min personlighet og humør. Jeg er helt enig. Klær kan formidle mye om ens identitet. Hvordan velger du antrekkene dine? Jeg velger ofte stykker som resonerer med mine nåværende følelser. Farger og stiler kommuniserer følelsene mine effektivt. Det er interessant. Tror du trender påvirker valgene dine? Trender spiller absolutt en rolle. Imidlertid foretrekker jeg å innlemme dem på en måte som føles autentisk for meg. Det er en klok tilnærming. Å blande personlig stil med trender kan skape et unikt utseende. Nøyaktig. Jeg tror at mote skal være en forlengelse av hvem du er, ikke en begrensning. Har du noen gang følt press for å tilpasse deg visse motetrender? Ja, til tider. Sosiale medier kan skape urealistiske standarder. Det er sant. Plattformer fremhever ofte spesifikke stiler, som kanskje ikke resonerer med alle. Jeg prøver å fokusere på
Det som får meg til å føle meg trygg I stedet for bare å følge trender. Det er bemyndigende. Tillit skinner ofte gjennom når man er komfortabel I antrekket. Har du en bestemt stil som du liker å uttrykke? Jeg foretrekker et klassisk, men likevel moderne utseende. Jeg tror det formidler raffinement. Klassiske stiler kan være veldig elegante. Hvilke elementer anser du som viktige for garderoben din? Jeg anser skreddersydde drakter og kvalitetssko som avgjørende. De løfter et hvert antrekk. Det er gode valg. Kvalitetsstykker har en tendens til å vare lenger og gjøre et polert inntrykk. Hvordan velger du brikker til garderoben din? Har du en spesifikk prosess? Jeg prioriterer allsidighet. Jeg ser etter elementer som kan styles på flere måter. Allsidige brikker gir stor verdi. De kan tilpasse seg ulike anledninger. Nøyaktig! Jeg fokuserer også på bærekraft. Å velge etisk lage klær er viktig for meg. Bærekraft I mote blir stadig viktigere. Flere mennesker erkjenner viktigheten av det. Ja, og jeg tror at våre valg kan påvirke miljøet positivt. Har du funnet noen merker som samsvarer med dine bærekraftige verdier? Jeg har oppdaget flere. Noen merker fokuserer på å bruke miljøvennlige materialer og rettferdig arbeidspraksis. Det er oppmuntrende. Å støtte slike merker oppmuntrer til ansvarlig forbruk. Egentlig. Mote bør ikke komme på bekostning av planeten. Tror du måten vi kler oss også kan påvirke oppførselen vår? Ja, definitivt. Å ha på meg noe som får meg til å føle meg bra, øker selvtilliten og humøret. Det er et spennende perspektiv. Motepsykologien er et viktig aspekt av selvuttrykk. Jeg tror klær kan påvirke hvordan andre oppfatter oss også. Førsteinntrykk betyr noe. Veldig sant. Mote kan tjene som et kraftig kommunikasjonsverktøy I sosiale interaksjoner. Har du opplevd noen øyeblikk der antrekket ditt endret løpet av dagen? Ja, jeg hadde en gang en skreddersydd dress til et viktig møte. Jeg følte meg trygg og klar. Det er et perfekt eksempel. Å kle seg godt kan ha en betydelig psykologisk innvirkning. Hvilke råd vil du gi til noen som utforsker sin personlige stil? Jeg vil foreslå å eksperimentere med forskjellige utseende. Oppdag hva som får deg til å føle deg komfortabel og autentisk. Det er utmerket råd. Å prøve nye ting kan forbedre ens forståelse av selvuttrykk. Takk for denne engasjerende samtalen, John. Jeg likte å diskutere mote og selvuttrykk med deg. Takk, Anna. Din innsikt er alltid opplysende. La oss fortsette å utforske disse viktige temaene I våre fremtidige diskusjoner. Leksjon 4. Kontinuerlig læring midt I travle tidsplaner. God ettermiddag, Anna. Jeg håper du har det bra I dag. God ettermiddag, John. Jeg har det ganske bra, takk. Hva tenker du på? Jeg ønsker å diskutere utfordringen med kontinuerlig læring, spesielt når man er opptatt. Hvordan fortsetter du å lære midt I din travle timeplan? Det er et interessant tema. Jeg tror det er viktig å prioritere læring, selv I hektiske tider.
Jeg er helt enig. Hvilke metoder bruker du for å innlemme læring i din daglige rutine? Jeg liker å sette av små tidsblokker hver dag til lesing eller nettkurs. Selv 20 minutter kan være effektive. Det er en smart tilnærming. Korte, fokuserte økter kan utgjøre en betydelig forskjell over tid. Nøyaktig. Jeg synes også at det å lytte til pedagogiske podcaster mens du pendler er en fin måte å lære på farten. Podcaster er en utmerket ressurs. De lar deg absorbere informasjon passivt mens du multitasker. Ja, det gjør de. Jeg velger ofte emner som interesserer meg eller relaterer seg til karrieren min. Det er en klok strategi. Å lære noe relevant kan øke motivasjonen og retensjonen. Har du vurdert å bruke apper for rask læring? Jeg har. Det er flere fantastiske apper som tilbyr små leksjoner om forskjellige emner. Jeg bruker en som heter Duolingo for språklæring i fritiden. Det er et godt valg. Daglig praksis, selv om den er kort, bidrar til å styrke læringen. Jeg prøver også å integrere læring i mine daglige aktiviteter. For eksempel kan jeg lese artikler relatert til feltet mitt i lunsjpauser. Det er en produktiv bruk av tid. Å kombinere læring med daglige oppgaver kan gjøre det sømløst. Har du brukt noen online-kurs som passer inn i timeplanen din? Ja, jeg melder meg ofte på kurs i eget tempo. De gir mulighet for fleksibilitet, noe som er viktig for min travle livsstil. Kurs i eget tempo er fantastiske. De gjør det mulig for elevene å bestemme når de skal studere, noe som gjør det lettere å passe utdanning inn i livet. Tror du ansvarlighet spiller en rolle i kontinuerlig læring? Absolutt. Å dele mål med venner kan motivere deg til å holde deg til læringsplanene dine. Det er en utmerket idé. Gruppelæring kan også fremme diskusjon og dypere forståelse. Ja, jeg ble en gang med i en studiegruppe for en profesjonell sertifisering. Det var utrolig gunstig. Det høres ut som en berikende opplevelse. Å ha jevnaldrende til å støtte deg kan forbedre læringsprosessen. Hvilke tips vil du gi til noen som sliter med å finne tid til å lære? Jeg vil foreslå å lage en tidsplan. Å tildele bestemte tider for læring kan bidra til å prioritere det. Det er utmerket råd. Å ha en definert rutine sikrer konsistens. I tillegg vil jeg anbefale å sette oppnåelige læringsmål. Små milepæler kan føre til større prestasjoner. Jeg er enig. Å oppnå små mål øker selvtillit og motivasjon. Har du noen gang møtt noen hindringer i læringsreisen din? Ja, noen ganger blir livet overveldende, og læring tar baksetet. Det er en vanlig utfordring. Det er viktig å være forsiktig med seg selv i travle perioder. Nøyaktig. Justering av forventninger kan bidra til å redusere stress mens du opprettholder fokus på læring. Hva med å engasjere seg i læring som en sosial aktivitet? Det kan være veldig effektivt. Å diskutere hva du lærer med venner kan styrke kunnskapen din. Jeg er enig. Det gjør læringsopplevelsen rikere når den deles med andre. Takk for denne innsiktsfulle samtalen, John. Dine tips og perspektiver er verdifulle. Takk, Anna.
Jeg setter pris på tankene dine om å opprettholde kontinuerlig læring midt i travle tidsplaner. Leksjon 5. Fellesskapsreparasjonshendelser. God ettermiddag, Anna. Jeg håper du nyter dagen din. God ettermiddag, John. Jeg har det ganske bra, takk. Hva vil du diskutere i dag? Jeg ønsker å snakke om samfunnsreparasjonshendelser. Har du noen gang deltatt i en? Ja, det har jeg! Jeg deltok i et samfunnsreparasjonsarrangement i fjor. Det var en fantastisk opplevelse. Det høres interessant ut. Hva slags reparasjoner var du involvert i? Jeg hjalp til med å fikse små apparater som brødristere og blendere. Mange tok med seg sine ødelagte gjenstander. Det er imponerende. Reparasjon av apparater kan spare både penger og ressurser. Nøyaktig. Det fremmer også bærekraft ved å redusere avfall. Hvordan hørte du om hendelsen? Det fant jeg ut gjennom et lokalt samfunnsnyhetsbrev. De fremmer ofte slike aktiviteter. Det er en stor ressurs. Samfunnsnyhetsbrev kan koble innbyggerne til verdifulle arrangementer. Det gjør de absolutt. Selve arrangementet ble organisert av frivillige fra samfunnet. Det er inspirerende å se folk komme sammen for en felles sak. Var det mange deltagere? Ja, valgdeltagelsen var imponerende. Folk i alle aldre deltok, ivrig etter å lære og hjelpe. Det er fantastisk. Det oppmuntrer til samarbeid og læring blant samfunnsmedlemmer. Egentlig, mange deltagere var ivrige etter å lære og reparere gjenstander selv. Har du lagt merke til noen spesifikke ferdigheter som ble undervist i løpet av arrangementet? Ja, flere frivillige demonstrerte lodding, sying og grunnleggende elektronikk. Det var informativt. Det er et verdifullt ferdighetssett. Å lære andre å reparere ting kan styrke dem. Absolutt. Deltagerne forlot arrangementet med nyvunnet tillit til deres evne til å fikse ting. Hvordan følte du deg etter å ha deltatt i arrangementet? Jeg følte meg oppfylt og stolt over å bidra. Det var givende å se folks takknemlighet. Det er hjertevarmende. Å gi tilbake til samfunnet fremmer en følelse av tilhørighet. Jeg er helt enig. Jeg tror samfunnsreparasjonsarrangementer også fremmer en kultur for å dele kunnskap. Deling av ferdigheter er uvurderlig. Det kan skape varige forbindelser blant beboerne. Har du vurdert å delta i et lignende arrangement? Ja, jeg vil gjerne. Jeg tror det er en utmerket måte å støtte samfunnet på. Jeg anbefaler det. Å delta i slike arrangementer fører alltid til berikende opplevelser. Tror du at disse arrangementene bør holdes oftere? Absolutt. Regelmessige arrangementer kan hjelpe flere mennesker og oppmuntre til en reparasjonskultur. Det høres ut som et godt initiativ. Det kan også bidra til å redusere kastekulturen som eksisterer i dag. Ja, å fremme reparasjon fremfor utskifting er avgjørende for bærekraft. Hvordan tror du vi kan tiltrekke flere deltagere til disse arrangementene? Jeg tror å fremme det pedagogiske aspektet kan trekke inn flere deltagere. Det er et utmerket poeng. Å legge vekt på læringsmuligheter kan være tiltalende.
Sosiale mediekampanjer kan også hjelpe. De når raskt et bredere publikum. Bruk av sosiale medier kan øke synligheten betydelig. Det kan også tiltrekke seg yngre deltakere. Nøyaktig. Å engasjere ungdommen er avgjørende for fremtiden for samfunnsreparasjon. Hvilke råd vil du gi til noen som planlegger et samfunnsreparasjonsarrangement? Jeg vil foreslå å samarbeide med lokale organisasjoner. De har ofte verdifulle ressurser og kompetanse. Samarbeid kan definitivt øke effekten. Takk for at du delte innsikten din, Anna. Takk, John. Jeg likte å diskutere viktigheten av samfunnsreparasjonsarrangementer med deg. La oss fortsette å utforske flere emner som fremmer samfunnsengasjement i fremtiden. Leksjon 6. Mestring av tidsblokkeringsteknikker. God ettermiddag, Anna. Jeg håper du har det bra i dag. God ettermiddag, John. Jeg har det ganske bra, takk. Hvilket interessant tema har du i dag? Jeg vil gjerne diskutere tidsblokkering. Hva er tipsene dine for effektiv tidsblokkering? Tidsblokkering er en utmerket tilnærming til å administrere tid. Jeg prioriterer oppgaver ved å vie bestemte tidsblokker til hver enkelt. Det er en smart teknikk. Hvordan bestemmer du hvor lang tid du skal tildele for hver oppgave? Jeg vurderer kompleksiteten i hver oppgave. Noen oppgaver krever mer fokus og innsats, mens andre er raskere. Det gir mening. Har du brukt tid på å blokkere for forskjellige aspekter av livet ditt, eller bare jobbe? Jeg bruker den til begge deler. Det hjelper med å balansere arbeidsansvar og personlige forpliktelser effektivt. Det er imponerende. Har du en bestemt tidsplan du følger? Jeg setter vanligvis av søndagskvelder for å planlegge uken min. Jeg skisserer oppgaver og tildeler tid for hver. Planlegging i begynnelsen av uken høres effektivt ut. Justerer du planen din daglig etter behov? Ja, det gjør jeg. Jeg gjennomgår timeplanen min hver morgen for å sikre at den forblir realistisk og oppnåelig. Fleksibilitet er viktig. Hvordan håndterer du uventede avbrudd i tidsblokkene dine? Jeg prøver å begrense distraksjoner, men hvis avbrudd oppstår, vurderer jeg at det haster. Deretter justerer jeg timeplanen min deretter. Det er en klok strategi. Å tilpasse seg endring uten å miste fokus er en viktig ferdighet. Absolutt. Jeg opplever at bruk av en tidtager kan bidra til å opprettholde fokus under hver blokk. Å bruke en tidtager skaper en følelse av at det haster. Det oppmuntrer til produktivitet. Ja, jeg satte timeren min i 25 minutter, etterfulgt av en 5 minutters pause. Denne teknikken er kjent som Pomodoro-teknikken. Jeg har hørt om den metoden. Pauser er avgjørende for mental klarhet og oppladning. Det er de virkelig. Jeg bruker pauser for å strekke meg eller ta en liten matbit. Det frisker opp tankene mine. Har du lagt merke til en økning i produktiviteten siden du begynte å blokkere tid? Veldig mye så. Tidsblokkering eliminerer overveldelsen av en lang oppgaveliste. Det er oppmuntrende. Har du noen andre tips for nybegynnere som prøver tidsblokkering for første gang? Jeg vil anbefale å starte med færre oppgaver. Begynn med bare 2 til 3 blokker daglig.
Det er praktiske råd. Gradvis å øke antall oppgaver kan bidra til å bygge selvtillit. Ja, og vurdere å bruke digitale verktøy eller planleggere. De kan styrke organisasjonen. Digitale verktøy kan hjelpe deg med å visuelt administrere tidsblokker. Hvilke apper anbefaler du? Jeg liker spesielt Todoist og Trello. De er brukervennlige og effektive for tidsstyring. De høres nyttige ut. Har du opplevd noen utfordringer mens du implementerer tidsblokkering? Til å begynne med var det utfordrende å estimere hvor lang tid oppgavene ville ta. Jeg lærte over tid å forbedre nøyaktigheten min. Det er en vanlig vanskelighet. Å estimere tid kan ta øvelse. Egentlig. Jeg reflekterer nå over mine fullførte oppgaver for å avgrense tidssystematene mine for fremtidig planlegging. Det er en flott praksis. Kontinuerlig evaluering fører ofte til forbedring. Hva med deg, John? Har du prøvd tidsblokkering? Ja, jeg har nylig begynt. Jeg opplever at det hjelper til med å håndtere min daglige arbeidsmengde bedre. Det er utmerket. Hvilke typer oppgaver fokuserer du på? Jeg tildeler blokker for både arbeidsrelaterte oppgaver og personlige utviklingsaktiviteter. Å balansere begge områdene er avgjørende for generell vekst. Hvordan sikrer du at du holder deg til blokkene dine? Jeg bruker påminnelser på telefonen min. De hjelper meg til å holde meg ansvarlig. Det er en god idé. Ansvarlighet kan øke engasjementet betydelig. Hva anser du som det viktigste aspektet ved tidsblokkering? Jeg tror konsistens er nøkkelen. Å holde seg til en tidsplan bygger vaner over tid. Jeg er enig. Vaner kan føre til langsiktig suksess. Takk for at du delte innsikten din, Anna. Takk, John. Jeg likte å diskutere tidsblokkering og produktivitetsstrategier med deg. La oss fortsette å utforske effektive tidsstyringsteknikker i fremtiden. Leksjon 7. Evaluering av teknologinyheter. God ettermiddag, Anna. Håper dere får en produktiv dag. God ettermiddag, John. Jeg har det bra, takk. Hvilket tema har du i tankene i dag? Jeg ønsket å diskutere hvordan man evaluerer teknologinyheter. Det er viktig å skille troverdig informasjon. Det er et veldig relevant tema. Med så mye informasjon tilgjengelig er det viktig å evaluere kilder. Absolutt. Hvilke strategier bruker du for å vurdere troverdigheten til en teknologinyhetshistorie? Jeg begynner med å sjekke kilden til historien. Etablerte og anerkjente publikasjoner gir ofte mer pålitelig informasjon. Det er en solid tilnærming. Kjennskap til troverdige kilder kan forbedre dømmekraften betydelig. Jeg ser også etter forfatterens kvalifikasjoner. En forfatter med ekspertise innen teknologi er mer sannsynlig å presentere nøyaktig informasjon. Det er et utmerket poeng. Å forstå bakgrunnen til forfatteren legger til kontekst til artikkelen. Videre vurderer jeg publiseringsdatoen. Teknologien utvikler seg raskt, og nyere nyheter er ofte mer relevante. Aktualitet er faktisk avgjørende. Eldre historier kan inneholde utdatert informasjon. Jeg kryssrefererer også nyhetene med andre pålitelige kilder.
Det bidrar til å bekrefte nøyaktigheten av informasjonen. Det er en smart strategi. Sammenligning av ulike perspektiver kan gi et mer omfattende syn. Har du noen gang møtt villedende teknologinyheter? Ja, det har jeg. Oppsiktsvekkende overskrifter kan ofte overdrive fakta eller villede leserne. Det er uheldig. Slik praksis kan skape forvirring og mistillit. Jeg synes det er viktig å være forsiktig. Å lese utover overskriftene er avgjørende for å forstå hele historien. Absolutt. Mange artikler gir nyansert informasjon som ikke fanges opp i overskrifter. Hvilken rolle spiller bilder og infografikk i evalueringsprosessen din? Visuelle bilder kan forbedre forståelsen, men de kan også manipuleres. Jeg vurderer deres relevans og nøyaktighet. Det er en klok tilnærming. Bilder skal støtte innholdet i stedet for å distrahere eller villede. I tillegg tar jeg hensyn til kommentarene eller diskusjonene som følger artikkelen. Disse kan gi verdifull innsikt. Å engasjere seg i samfunnet kan bidra til å avklare forskjellige meninger og styrke troverdigheten. Har du vurdert hvordan presentasjonsstilen til artikkelen påvirker evalueringen din? Ja, tonen og profesjonaliteten til skrivingen kan indikere nivået på troverdighet. Egentlig, en godt strukturert artikkel gjenspeiler ofte grundig forskning og omtenksomhet. Tror du teknologinyheter bør inneholde potensielle skjevheter? Ja, å gjenkjenne skjevhet er nøkkelen. Mange publikasjoner har spesifikke perspektiver som kan påvirke rapporteringen deres. Jeg er enig. Å forstå disse skjevhetene gir mulighet for en mer informert tolkning av nyhetene. Hvilke verktøy bruker du for å verifisere informasjon når du evaluerer en historie? Jeg refererer ofte til faktasjekkende nettsteder. De gir en troverdig analyse av ulike påstander. Faktasjekkende nettsteder er uvurderlige. De hjelper til med å avklare feilinformasjon raskt. Hvor ofte vurderer du kritisk teknologinyheter? Jeg gjør det til en vane å kritisk vurdere nyheter daglig. Å holde seg informert krever nøye gransking. Det er prisverdig. Et kritisk tankesett er viktig i dagens informasjonsalder. Har du noen gang delt evalueringsteknikkene dine med andre? Ja, jeg diskuterer ofte disse ferdighetene med venner. Jeg tror alle bør lære å evaluere nyheter kritisk. Det er et verdifullt bidrag. Å lære andre kan fremme et mer informert samfunn. Hvilke råd vil du gi til noen som er nye til å evaluere teknologinyheter? Jeg vil anbefale å starte med anerkjente kilder og øve kritiske leseferdigheter. Over tid blir det lettere. Det er utmerket råd. Å utvikle et kritisk tankesett er nøkkelen for å navigere teknologinyheter effektivt. Takk for denne opplysende samtalen, John. Takk, Anna. Jeg likte å diskutere evalueringen av teknologinyheter med deg. Leksjon 8. Gleden ved hjemmelage komfortmat. God kveld, Anna. Jeg håper du nyter dagen din. God kveld, John. Jeg har det virkelig bra, takk. Hva vil du diskutere i dag? Jeg ville snakke om komfortmat. Hva er din favoritt hjemmelagde komfortmat?
Det er et herlig tema. Jeg elsker absolutt hjemmelaget makaroni og ost. Det bringer tilbake gode minner. Makaroni og ost er en klassisk komfortmat. Hva gjør det spesielt for deg? Det minner meg om barndomsmiddager med familien min. Det er noe nostalgisk over det. Jeg forstår. Komfortmat har ofte sentimental verdi. Har du en spesiell oppskrift? Ja, jeg bruker en blanding av cheddar og mozzarellaost. Kombinasjonen skaper en kremaktig tekstur. Det høres deilig ut. Baker du den eller serverer en komfyrtopp? Jeg baker den vanligvis til en gyllen skorpe. Det tilfører et ekstra lag med smak. Baking skaper en så herlig tekstur. Hvilke andre komfortmatvarer liker du? Jeg elsker også hjemmelaget kyllingsuppe. Det er beroligende, spesielt i kaldt vær. Kyllingsuppe er en komfortklassiker. Bruker du noen spesielle ingredienser? Jeg legger til rikelig med grønnsaker, som gulrøtter, selleri og løk. Friske urter forbedrer smaken også. Ferske ingredienser gjør en betydelig forskjell. Koker du ofte denne retten? Ja, jeg lager det regelmessig. Den er enkel å tilberede og perfekt for tilberedning av måltider. Det er en praktisk tilnærming. Hva med desserter? Har du en favoritt-komfortmatdessert? Jeg elsker sjokoladekaker. En varm kake fersk ut av ovnen er ren lykke. Chocolate chip cookies er virkelig herlige. Baker du dem ofte? Jeg prøver å bake dem minst en gang i måneden. Det er en morsom aktivitet som gir glede. Baking kan være terapeutisk. Hva er hemmeligheten din for den perfekte kaken? Jeg bruker alltid brunt sukker. Det tilfører fuktighet og rikdom til kakene. Det er et verdifullt tips. Jeg må prøve det neste gang jeg baker kaker. Det burde du absolutt. Hva med deg? Hva er din favorittkomfortmat? Jeg finner trøst i hjemmelaget lasagne. Det er varmt og mettende, perfekt for familiesammenkomster. Lasagne er en fantastisk komfortmat. Hvilke ingredienser bruker du? Jeg lager pasta, ricotta-ost, mozzarella og en rik marinara-saus. Det tar tid, men det er verdt det. Det høres deilig ut. Lager du det til spesielle anledninger? Ja, det er ofte et midtpunkt for familiemiddager. Alle ser frem til det. Det må være en fantastisk opplevelse. Har familien din noen andre tradisjonelle oppskrifter? Ja, vi liker også grytestek. Det småkoker i timevis og skaper mørt og smakfullt kjøtt. Grytestek er en så trøstende rett, spesielt i kjølig vær. Det er det virkelig. Aromaen fyller huset med varme. Hva synes du om å dele oppskrifter med venner? Jeg elsker å dele oppskrifter. Det bygger forbindelser og gir mulighet for kulinarisk utforskning. Egentlig, å videreføre oppskrifter kan bevare familietradisjoner. Har du noen familieoppskrifter som du setter pris på? Ja, bestemorens berømte eplepaiopskrift er spesiell for meg. Det er en familiefavoritt. Eplepai er en klassiker.
Lukten av bakingen må fremkalle fantastiske minner. Det gjør det. Jeg tror mat har en måte å koble oss til fortiden vår på. Absolutt. Komfortmat kan skape en følelse av tilhørighet og nostalgi. Hvilke råd vil du gi til noen som ønsker å prøve å lage komfortmat? Jeg vil foreslå å starte med enkle oppskrifter. Kjennskap til det grunnleggende bygger selvtillit. Det er utmerket råd. Læring i etapper kan føre til større kulinarisk kreativitet. Takk for denne herlige samtalen, John. Jeg likte å diskutere favorittmatene våre. Takk, Anna. Din lidenskap for hjemmelagde måltider er virkelig inspirerende.